Hei og folkens, og mitt nettopp velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn Bludet, og jeg skal fortsette her med The Stickman Collection-spillene. Henry Stickman også. Og dette her er nå episode 3, Infiltrating the Airship. Og tingen er at hvis jeg er på fullscreen, så kan jeg risikere at spillet krasjer, og i tillegg recordinger også blir ødelagt. Og så jeg har ikke fullscreen, men har det format som det ble åpnet i. Så må vi se hva dette her blir på. Det ble inneklemst. Well. Look, you finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. We've had some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges. Robbery, breaking yourself out of prison, and even stealing the Tunisian diamond. We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll drop all charges against you. Charlie here will be bringing you close to the airship. The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man. So let's go prove. Hey, they want me to bring you in. Ok, skal jeg prøve å infiltrere meg? Hvor er det best å gå inn da? Jeg har noen lyst til å prøve på grapplingene her først. Se hva den her bruker. Doink! Raskt litt på en bord. Skal vi vente det ut? Prøv. Fast forward-tiden. Var det rette valget, gitt? Toppetklæren. Nå ser jeg hva som er på skjermen her. Research, hemmelige filer. Civ 5. Det er et kult spill. Du har satt i gang med dag. Jeg bruker en tid på det spillet. Nå var Stockholm. Bare Stickholm. Det er en nøkkel her som står her. Kick it. Skal prøve ventilasjon. Eller heisen. Jeg skal prøve på heisen her. La oss se hvor den fører oss. Vi har jo nøkkel, funnet en nøkkel også da. Det var utskytningsrampen, for å si det sånn. Da er det bare ventilasjon igjen da. Jeg kan ikke se noe annet her. Sug din. En Sephira, er det kaos? Rubin. Sonic. Vault cells. La oss ta en sjanse på å hoppe! Oh. Du. Jeg tar de rette valgene her, jeg. Duer. Altså, ender. Jeg har faktisk med meg nøkkelen også. Hva vil jeg ikke ha den med meg? Da vil han fortsatt vært inne der. Retro-handskene fra gamle Nintendo. Man kan etter. Det har du ikke. La oss prøve å være en trollmann. Frøs vi oss til kjølt is. Papir, hva er dette for noe? Skal jeg printe meg kjølt, så blir det en sånn flat pannekaken. Vil det funke da? Wow. Merkelig nok gjorde det. Ok. Shrinken grå er ikke noe god tro på det rette valget, men la oss se. Hva denne her kan gjøre. Ok, du krymper rubin. Enkelt. Ok, da. Hey, yo. Stop right there. What's going on? Looks like he set off some sort of alarm. In the vault? What? He's gone rogue? Right, we need plan B. Cone reinforcements and move in. Så jeg skal ikke hjelpe dem med infiltrere, jeg skal stjela. Wow. Nei, du må ikke falle ned i turbinen her. Hva skal vi gjøre? La oss bli forlatt og bruke denne rustningen her. Vent litt. Jeg har en tendens til å få til gode valg her. Rockin' music. Woohoo!
Move! It's just a little... Now I'm still taking it. Wilson, we've got to get out of here. We've got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go, evacuate everyone. I can take care of this. Conrad! Har du kom, det ser du. Kan jeg kjøpe denne prototypen her? Hva er dette for noe? Hva er dette? Hva skjer? Toppattene blir redusert til aske. Der er han! Han har den ruby. Nå forget about it. We've got to retreat, or else the Topic Clan will be history. Venner? Nå, så hadde han tatt til tidspøse, ok. Tok jeg rustningen selvfølgelig. Uh-oh. Får vi en fight her nå? Hvor er Ken? Ordre Eva. Let him go. What? We got what we came for. He's not worth the trouble. Så de har toppet klaner også, så trenger ikke meg her da. Pure-blooded thief. La oss gå her, for vi tok jo hoppet. La oss prøve å se hva teleportøren gjør. Det har funket bare på ett tidspunkt. I think. God lanser nå snur, tror jeg. Til en annen dimensjon. Stretchies. Sånn gummifrukt. Sånn snop, er det? Hva er det den skal gjøre oss? Ja, det funker dårlig det. Magisk blyant. Hva er denne her gjør? Du skal liksom lage en vei for oss. Eller? Eller ikke. Ok, vi har en vi ikke har prøvd her. Det er å hacke oss igjen. Men jeg vet jo at det er ikke alltid det beste valget. Og vi kan bli... forstøt. Shrinken grå, det var den som funket, det var den som vi tok først. La oss gravity manipulatoren her. La oss se hva den. Den lagde en gravitasjon i feil retning. Nå er den her da. Hva den gjør. Så her med turbiner. La oss prøve når det blir Super Mario. Make a shell. Og la oss bare... Uh-oh. Propantanken. Hva vil den hjelpe oss? Lage en fyrverkeri. Paraply kan kanskje funke, siden det kanskje er oppdrift, eller vil det være oppdrift omvendt? La oss se. Går vi ned, sant? Ja, det er en mistanke. Så var det de her CD-plattene. Jeg tok jo prototypen som var rett der. Hva er det for noe? Lesedisk. Aktiver i dag. Energibombe. Uh-oh. Nå går alt til Gunter. No. Goodbye. Adieu. Så hva er dette her? L-Cut Mark 2. Eller Mark 1. Lagde vel hul rett gjennom. Nei, ok. Hæ? Hva er noe i verdensrommet som ikke vil gi oss oksygen? Hva er dette her merket? Du kan ikke se hva som står en gang. Jeg er redd. Hva er dette for noe? En feil. Recovery. Å nei, hva er vi har sluppet fri her nå? Begynte du faktisk lure om spillet som krasjet, men... så ikke sånn ut, du. Ok, grapplingen er gone. Vi har jo tatt alt som er gjort inn i grapplingen, og... denne erroren med denne CD-en var litt sånn risky, så vi har tatt problemet med at kunne krasje spillet. Altså, recordingen også, så jeg har stoppet recordingen vår på den sikre siden der. Men jeg tenker vi skal dele etter opp spillene lenger. Episode 3 har blitt lengre i forhold til episode 1 og 2, så jeg skal bare kutte de opp her nå, så... fortsetter på neste episode. Gjør vi. Yo, listen up. Here's a story about a little guy that lives in a blue